viktig det. Mm. Du, Ståla, du har også figurert i sosiale medier denne uken. Jeg er nødt til å plage deg litt med det, selv om du var på din private Facebook-profil, så har vi ledd godt av deg denne uken. Jeg glemte at det skulle her, da. Ja, her står Ståla ved en taxi. Han har altså gått opp på fjellet Løvstakken i Bergen, og så finner han ikke veien ned til sin egen bil og må ta taxi. Du har bodd i Bergen i over 40 år. Du er født opp, faktisk. Ja, jeg har laget en grafikk jeg, for å forklare hva som skjedde. Bare for å vri kniven her. Her er vi Bergen. Her er vi Løvstakken, og her parkerte du bilen, og så går du en tur. Du skal trene, nyttårsforsetter. Veldig bra. Opp på Løvstakken. Flott fjell, flott utsikt. Så skal du ned igjen til bilen. Samme vei. Så går du ned hit. Og kjører taxi da rundt Løvstakken til bilen din. Flott tur. Ja, det var en fin tur. Altså, det kostet 262 kroner, da, så jeg tenkte at det har i hvert fall gått et stykke. Har dere god stedsans? For vi tror jo at vi gutter har det. Ikke han, da. Jeg tror jeg har sånn rimelig god stedsans. Jeg blir ofte til å teste meg selv med å prøve, liksom, når vi begynner å diskutere retning, og forteller folk hvor han Nore er. Og jeg treffer som regel når jeg har bommer. Altså. Men det er jo sånn rimelig bra. Finner du veien til det nye kontoret ditt? Ja. Jeg har ikke klart å finne veien gjennom alle korridorer. Det er et ganske stort kompleks i Akersgata. Men så noenlunde, og etter hvert har jeg i hvert fall fått koll på det aller viktigste. Og så er det jo, altså man blir jo, som statsråd så har man jo noen goder, og man blir passet på i stort og smått. Folk som har vært der. Så biltjenesten nå i starten i Oslo er i hvert fall veldig grei å ha. Ja. Der er det en spørsmål.